Broder Ansgar? Ja. Der jeg, ja. Ja. Så bra, ok. Ja, hei du. Hei du. Ja. Ja, hva gjelder det? Ja, det det her. Ja, vil du sitte? Takk. Ja. Ja. Ja, så den, jeg har ikke fått gjort noen ting hele formiddagen. Nei, jeg beklager at det tar tid, altså, skjønner du. Holder på å legge om til et helt nytt system, og da skal alle ha hjelp på en gang, vet du. Ja. Så du kommer ikke inn i den, eller? Nei, den bare ligger der. Ok, har du forsøkt å åpne den? Ja, åpne den, altså, hvis det hadde vært så enkelt, så hadde jeg jo ikke tilkalt helpdesk, hadde jeg vel? Nei, det sant, nei. Du har fått på en tvann? Nei, det skal være fort gjort, det kan vi se. Du bare gjør... Der. Sånn. Ja. Da vi i gang. Ja, altså så langt kom jeg også. Ok. Men så stoppet det opp, og så var jeg redd for at noe av teksten skulle forsvinne, ah. Så jeg turte ikke å gå videre. Åja, oh, ok. Nei, men du skjønner at inni her, så ligger det kanskje flere hundre sider med lagret tekst. Så for å komme videre, så tar du tak i et ark på den måten her, og så liksom blar du over på neste side sånn. Da fortsetter teksten der. Jeg blar, altså? Du blar, ja. Men når jeg skal tilbake da? Ja, da bare blar du tilbake igjen, tar tak der, og så, gjør du sånn. Der, så er du tilbake til den teksten du hadde sa, ikke noe... Ok, så den slutter der, ja. Og så fortsetter den der, ja. Ok, men når jeg skal avslutte for dagen, hva gjør jeg da? Da bare slår du sammen permene. Ja. På den måten der. Sånn. Da er det lukket, da ligger alt lagret inni der. Altså, jeg risikerer ikke å miste noe av teksten her nå? Nei, alt ligger lagret inni her nå, ja. Da må du i tilfelle sette fyr på hele grad, det er kanskje litt sannsynlig. Så. Ja, ok. Nei, men for det er noe med det at liksom, når du har holdt på med skriftruller, ja. så tar det litt grann tid å konvertere til å bla i en bøk. Ja. Ja. Ja, det er å gå til litt. Ja, men det er en til før det går. Ja. Jeg bare går gjennom en gang til. Altså, jeg åpner... Ja. Sånn, ja, riktig. Og så, hva har du kalt det? Blar. Blar? Ja, blar videre. Blar, ja. Frem og tilbake. Ja, og sånn ligger det hele tiden. Ja, og når jeg er ferdig, så bare lukker jeg den. Oi. Flott. Hitte. Kjempefint. Ja, flott. Ja, men du, vent, ikke sant? Nå er det sånn igjen, nå får jeg ikke åpnet den. Nå får jeg ikke åpnet den. Ja, du har det fra feil side. Du åpner, åpner fra andre siden. Så det er ikke likegyldig det, altså? Nei, åpner fra den siden der, sånn, der. Det er nå på. Ja vel. Har du lest manualen, eller? Manualen? Jeg skal følge med som manualen, så bruker veiledning til sikkert den der. Der vet du. Å ja, den ja. Det står alt sammen. Ja, ja, men ikke sant, der har du samme problemet. Får den ikke opp. Få opp litt nå. Ok, det skulle vi kanskje ha tenkt på.